i starten så var det ikke så tøft som jeg trodde det skulle bli. Og etter hvert så jeg at hun ene deltakeren landet 360. Og da tenkte jeg at jeg også måtte gønne på med 360. Og det er et triks jeg lander 50-50. Så nå tenkte jeg bare, jeg prøver, og så lander jeg det. Og, ja. Fortell litt om den følelsen akkurat da, når den 360-en sikter. Nei, jeg skreik jo som en galing da. Ja. Hvor mye betyr et NM-guld da? Nei, det er ubeskrivelig. Ja. Og gratulerer så mye. Tusen takk. Ja, gratulerer.